Hei, du ser nå på Johans TV. Vi holder på å lage episoder som vi kaller Pokerskolen. Hvis du har spørsmål til Texas Hold'em, hvordan oppfører seg på pokeren, hva er chips, hva er det, hva er det, send oss en e-post på email@johans.tv, og vi vil lage videoer som viser deg hvordan du blir en god pokerspiller, eller oppfører deg, eller spiller, eller regler, eller hva det måtte være. Snakkes!